Det som skjer her i dag at vi holder et grunnkurs I havpadling. Det trinn nummer 2 I Norges Padleforbund sin våtkortstige. Og det går alt fra grunnleggende det å lære om utstyret og til å lære å padle kajakken. Kurset på 16 timer, så vi har første del her I kveld. Da jeg stabil, da har jeg en fot på hver side.